Vi er jo brødre og har laget kaffe sammen i et halvt år nå. Mm. Vi har på en måte funnet vår egen greie, liksom. Vi deler de samme interessene. De samme interessene. Eller ikke Jakob, da. Ikke Jakob. De er jo helt like. Men de kan bli så mye forskjellig. Egg kan mer enn du tror. På matprat.no.